Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til et nytt intervju her med oss i ESC Norge. I dag så har vi med oss en 26-åring fra Lier som ble introdusert for musikk allerede i 9. klasse. I ettertid så har han tatt bachelorgrad i låtskriving og produksjon, så møtte han Daskelanden på Høgskolen i Kristiania, og det er en av hans faste kompanjonger som han i dag turnerer og produserer all musikk sammen med. Han har spesialisert seg på allsangvennlig festmusikk, og i 2021 så ble han Spellemann nominert i kategorien festmusikk. Nå MGP-debuterer han med låta Ekko inni meg. Jone, hjertelig velkommen til oss! Tusen takk. Det var en nydelig introduksjon. Å, takk, takk. Hvordan har du det? Jeg har det kjempebra, altså. Det er mye som skjer, men det er sinnssykt morsomt å være med på uansett. Ja, men det er godt å høre. Ja. Og du, Jone, du er jo en artist som har millioner av avspillinger på strømmetjenester. Hva var det som bestemte, eller hvorfor bestemte du det for å gjøre Melodi Grand Prix? Jeg fikk skikkelig sansen for Melodi Grand Prix i 2021, for der var det originalt, så var det et par artister som var med, Tuveia og River, som jeg kjenner godt til fordi de er signert i samme plateselskap som meg. Pluss at selvfølgelig så var jo Tix med også, som har vært en av mine større forbilder siden jeg startet å lage musikk. Så da, etter jeg satt og så på det, så tenkte jeg bare at det her er noe som jeg har lyst til å være med på. Og jeg følte at jeg på en måte hadde kompetansen til å kunne lage en låt som faktisk kunne bli med. Så, men igjen, det skal jo sies at jeg er jo de, ja, Daskeladden, som du nevnte tidligere. Og en kamerat til også fra høyskolen. Vi fant ut i starten av året at vi hadde lyst til å lage en låt for MGP i år, men vi rakk det egentlig aldri. Så vi fant ut at vi utsetter det til 2023 og heller prøver å få en deltakelse da. Men så var det er jo masse låtskrivecamper for MGP hvert eneste år. Og så var det en låtskrivecamp som Fjord Music hadde, hvor det var en låt som ble vurdert. De trengte en annen vokal på låta enn det originalt var, så da ble jeg pitchet inn som vokalist til den sangen. Og det er da Ekko inni meg i dag. Ikke sant. Og Ekko inni meg, kan du ikke fortelle oss litt mer om låta og liksom reisen fra den låtskrivecampen og til nå, her vi er i dag? Ja, jeg var jo faktisk ikke med på den låtskrivecampen i det hele tatt, så den sangen var jo ferdig skrevet før jeg kom inn i bildet. Ja, nei, som sagt, jeg ble kjent med en produsent fra Starlab Studio, som heter Stanley, og det var han som hadde fått en forespørsel om han kjente noen vokalister som kanskje kunne passe til Ekko inni meg. Da. Og da foreslo han meg, så han sendte meg en melding, og spurte meg om jeg var interessert, så jeg var selvfølgelig interessert. ble det satt opp en studiosession, hvor jeg dro inn da med produsent Audun Gullbratsen. Og vi spilte inn vokalene for Ekko inni meg den dagen, og det ble sendt inn til Stig Karlsen etter vi var ferdig studiosession, og på kvelden så ringer Stig meg og bare, hei, jeg tror vi kjører på, jeg. Så, det er gøy da. Oh yes! Så da var det i gang. Ja, ikke sant? Det var full rulle med en eneste gang. Ja, det var faktisk det, så alt gikk veldig, veldig fort. Men ja, jeg hadde jo veldig lyst til å være med i år, som jeg sa tidligere, med at vi skulle lage våre egne demoer. Men vi kom aldri så langt, så det var bare så sprøtt at det på en måte ble en realitet allikevel. Da. Nå er det jo delfinaleuka di, og det er liksom sceneshow og alt skal på plass. Så liksom, det har jo vært noen steg videre etter det også. Ja, om det har, eller? det har vært mye mer enn det jeg skulle forestille meg at det var, men det er sinnssykt morsomt å være med på. Og det lærer så utrolig mye underveis, og blir så godt ivaretatt også. Så selv om det er mye stress, og det er mye å tenke på, ja, mye som skjer generelt, så ja, nei, det er helt fantastisk å være med på, faktisk. Og alle som heier på meg og som ønsker å se meg videre og gode tilbakemeldinger og alt mulig, det er ekstremt varme nå. Det er koselig å høre. Og nå, du har jo en fantastisk fengende partylåt, det må man jo bare si. Takk. Men hvorfor er Melodi Grand Prix den rette plattformen for den låta her?
Så jeg føler ikke at Melodi Grand Prix på en måte har en viss standard for hva som passer inn eller ikke. For det jo... Det er jo, ja, nei, men det har jeg tenkt egentlig i mange år. Med, altså, det som passer inn der er jo hva som er appellerende å høre på. Og hva man kan... Altså, det er en konkurranse, og hva som på en måte kan være best mulig låt for å representere et land i en konkurranse. Typ, så hva slags type sang det er, det spiller jo ingen rolle. Det handler jo bare mer om hva folk liker, og hva folk liker å høre på, og om en sang, uansett hvilken sjanger, passer for det formålet. Sånn sett så vil jeg ikke nødvendigvis si at hvis man skal på en måte dra en stereotype på det, så vil jo ikke den sangen her teknisk sett passe forhold til historikken. Men det er en sang som lett setter seg på hjernen, og det er høyt energinivå, som jeg tror mange trenger for tiden. Og det er, selv om det er en dyster låt som tekstmessig, så er det en glad låt samtidig. På sett og vis i hvert fall. Så det tror jeg på en måte er det som gjør at den passer inn, at den gir en skikkelig boost, at den smeller litt da. Det er litt fyrverkeri. Men du har jo varmet opp, så vidt jeg har forstått, for både Staysman og Tix, som begge har en historie i Melodi Grand Prix fra før, og nå er jo Staysman også programleder i år da. Ja. Men husker du på en måte hva som var ditt aller første møte med Grand Prix, og liksom, har du noe sånt fra barndommen der det samlet deg rundt bordet, altså noe sånt? Ja, faktisk, første gang jeg ordentlig så på Melodi Grand Prix var da Alexander Rybak hadde med Fairytale. Ja. Det er første minnet som jeg som virkelig husker ordentlig, og det var sinnssykt morsomt å få med seg. Så det var egentlig en ganske bra sånn, første opplevelse med det. Hvor mange år siden er det nå? 11 år siden? 14 år? 14? Ok. Herregud, jeg begynner å bli gammel jeg nå. Og ikke snakk. Ikke kom med den, nei. Nei, jeg faktisk, men jo, du nevnte det, da 26, jeg har akkurat fylt 27 faktisk. Ja, ok, beklager. Nei, det går helt fint, det gjør ikke meg nå. Om folk tror at jeg fortsatt er 26, så går det helt fint. Om vi sikkert lever med dagen som var da. Jo takk, det er veldig hyggelig. Ja, nei, men det var Fairytale med Alexander Rybak som var på en måte første ordentlig minne som jeg har med det. Det var ikke sånn at jeg nifølte med på de neste årene og sånt, frem til jeg var 21. Da fikk jeg med meg selvfølgelig med Kane når de kom frem i rampelyset og alt mulig. Det var jo supermorsomt også, for det var litt annerledes. Nei, jeg tror det må ha vært der som på en måte er første minne. Så er det så gøy da, vi prater ofte med artister som ikke er klare over at de har et forhold til MGP før de begynner å snakke om det med oss da, og finner ut, åja, var det en Grand Prix-låt da? Åja, var det en Eurovision? Ja. Det er jo en konkurranse som på mange måter har preget livene våre og oppveksten til mange utenfor at man egentlig er klare over det. Så, det er sant, og det husker jeg faktisk at jeg catchet da Euphoria-sangen. Det tok meg faktisk ganske lang tid før jeg forstod at det var en Eurovision-vinnerlåt. Så det er ganske spot on det du sier da. Men du nevnte jo for oss på lanseringen at du planlegger å reise rundt og spille musikken din på diverse fjellheimer rundt om i landet. Ja. Kan du fortelle oss litt om planene dine fremover? Så sommeren som har vært nå, så har jeg hatt en turné hvor jeg har dratt rundt og egentlig spilt overalt fra Beitostølen til Dokka til Kristiansand til Eikrapen og rundt omkring. Så det er, men det var litt mer sånn sommerslig. Musikken som jeg har er jo veldig basert på festmusikk, samtidig som det er blandet litt pop. Og jeg har jo faktisk noen kalde afterski låter da i Gåstein, så da nå plan nå etter februar. Forhåpentligvis etter mai det er å dra rundt på en liten afterski turné faktisk, og egentlig bare dra rundt på fjellene og lage god stemning, gjøre det jeg liker å gjøre best, og det er å stå egentlig og underholde med de syke ideene som har kommet ut av hodet mitt som nå ligger på Spotify. For i motsetning til Ekko inni meg, så skriver jeg jo alt selv. Sammen med da, ja, Daskladen og den andre produsenten, Erik som han heter. Så da er det, vi driver og setter opp en liten turné nå da.
Så det på en måte det som skjer etter dette eventyret her, holdt på å si, ferdig. Ja, og hvis eventyret fortsetter, så kan du ta en liten fjellheimsturné nedover Europa. Alpen og sånt, det jo nydelig der. Det sant. Det spørs jo hvor mye folk skjønner hva av det jeg sier, da, for jeg synger bare på norsk. Musikk et universellt språk, vet du. Alle kan forstå rytme og melodi. Det et veldig godt poeng. Det et veldig godt poeng. Nei, det hadde faktisk vært en drøm, å kunne dra rundt i, oh, herregud, spille på Alpen, Jesus Christ. Ja, det hadde vært noe. I lederhosen og... Ja. Da blir det det. Det skal jeg love deg. Men du snakker jo om at dette her liksom mye syke ideer i hodet som blir til låtene på Spotify, men hva det ved partymusikken eller festmusikken som inspirerer deg sånn? Det er gleden man får ut av det. Både jeg som sitter og skriver det, og er med og produserer, og ser reaksjonene til de som hører på sangene. Og at folk på en måte nyter det og får en energiboost og blir glad i godt humør av å høre på denne musikken. For festmusikk, altså, man kan høre på alt mulig gjennom en vanlig hverdag. Men la oss si når først helgen kommer, så du setter på musikk da, men da vil du ha... du er i en annen mindset, da er uka ferdig. Du har lyst til å høre på noe som er liksom jovialt. Og da har jeg lyst til å bidra til å kunne lage musikk som... som står for akkurat det der, da. Som folk kan få en boost av, rett og slett. Det det jeg liker best med det, og det har jeg sett at det noe som funker, i hvert fall ut fra det jeg lager. Og det det som gjør at jeg på en måte liker å produsere den type musikken og slippe den musikken. Jeg lager masse annet også, som jeg også har sluppet, som kanskje litt mer dystert eller litt andre retninger, men det definitivt festmusikk som jeg går tilbake til. Det må jo være godt liksom, å gå inn i studiet med at nå har jeg lyst til å glede noen. Det må jo være en kjempedeilig måte å jobbe på. Ja, det faktisk det. Og det gjør det veldig mye mer motiverende, og hvertfall hvis jeg får den følelsen at det her gleder meg når du har gjort et opptak, og du har fått det satt inn i sangen, og du hører hvordan soundet det kommer til å bli, og den, når man kjenner at man inne på noe, den kallet berusende følelsen, den vanskelig å slippe på. Kan jeg sette meg? Har du noen gøyale planer for låta og med tanke på promotering fram mot lørdagen? Ja, nå den siste tiden så har vi drivet og spilt inn en ganske syk musikkvideo for Ekko inni meg. Så den kommer nå i løpet av uka, og det gleder jeg meg sinnssykt til, for den blir helt syk. Er det vært oppe i Fjellheimen og blitt litt rusk i halsen? Er det der det kommer fra? Ja, det er vi har vært inne på et lite nedlagt lagerbygg. Som ikke har så veldig bra isolering, så det er litt der det kommer fra. Og selvfølgelig å skrike og synge inn en låta under innspilling, så ja, det er litt der det kommer fra. Det er så kult, det gleder vi oss til å se, altså. Ja, det håper jeg. Jeg håper den blir helt super. Det lover veldig bra, i hvert fall. Men hvis det går hele veien, og det blir billett til Liverpool i mai, og hva ville det betydd for det å representere Norge i Eurovision? Det er så surrealistisk for meg å tenke på at det vanskelig nesten å sette ord på. Altså, det tror jeg har vært livs største glede å faktisk kunne få muligheten til det. Og det jo selvfølgelig noe jeg ønsker meg. Det en grunn til at jeg har meldt meg på dette her. Og fått muligheten til å ta del i det. Men det vanskelig å sette ord på likevel, for det så kallet far-fetched, da. Antageligvis for at jeg veldig ydmyk av meg. men om jeg først får muligheten til det, det hadde vært helt utrolig og helt fantastisk, og noe jeg aldri, selvfølgelig aldri kommer til å glemme. Uansett hvordan det skulle gått, bare ha muligheten til å kunne representere sitt eget land, det jo... Ja... Jeg vet ikke. Det er nok ikke så veldig mye som klarer å matche det. Altså på norsk da, eventuelt, liksom, for det skjer jo ikke sånn. Ja, det... altså planen per nå, det jo at vi kommer, det sånn at vi faktisk går videre til Eurovision, så kommer vi, jeg og låtskriveren og produsenten, vi kommer til å sitte og jobbe med å lage en engelsk versjon av den sangen her. Men vi kommer til å lage den, men vi må høre hvordan på en måte sounden av låta er, i motsetning til hva originalen er, for hvis man mister... typ den energien som sangen har nå, i bytte mot at du bare skal ha et språk for folk forstår det, da tenker ikke jeg at det verdt det.
Så vi kommer til å gjøre et forsøk uansett å lage den engelske versjonen, men om det er noe som kommer til å gjøres noe med, det spørs jo. Blir det bra om ikke bedre? Selvfølgelig kjører vi jo bare på. Men som jeg har hatt et par andre intervjuer med utenlandske kanaler, holdt jeg på å si nå, og det er veldig mange der som faktisk håper på å høre et norskspråklig bidrag i Eurovision. Og det ser man jo på resultatlistene fra Europa de siste par årene også i Eurovision, at det er jo topp 5 så er det jo stort sett låter på sitt eget språk som gjør det bra. Fordi det har blitt så eksotisk igjen, for før var det jo bare det, så når man begynte med engelsk, var alle i ekstase, og så nå som det er lov å gjøre hva som helst, så har det liksom, det har vært lenge hvor det har vært engelsk som har gjort det best, og så plutselig nå da, så er det veldig der, nei, syng på det språket du har, og det... Nei, jeg tenker nok at hvis det er sånn at jeg er så heldig å komme til Eurovision, hadde det vært kun opp til meg, og vi er jo et stort team som har vært med på den låten her, så det er ikke bare jeg som bestemmer. Og jeg er veldig sånn diplomatisk, jeg tenker flertallet bestemmer på akkurat det, men er det kun opp til meg, så vil jeg ha det på norsk. Men det er også fordi det er min stil, og det er det jeg vanligvis gjør, og det jeg har spesialisert meg inn for, så er det opp til meg, så blir det på norsk, men ja, vi får se bare. Jeg tenker det viktigste er å gjøre det som er best for låta, egentlig. Jeg tror Endre og jeg er enige med deg, Jonne. Ja, det er bra. Det er godt å høre. Så det er ikke bare jeg som sitter og drømmer meg bort i fantasier. Nei. Men vi har jo spurt om du kunne synge en snutt, men vi hører jo at du er litt raspet i stemmen. Så i stedet for jeg hadde lyst til å sende en liten hilsen til alle de som sitter og ser på deg nå på lørdag. Ja, altså igjen. Tusen takk for alle dere, de nydelige tilbakemeldingene har fått på sangen, alle koselige tilbakemeldinger, og alle de som heier på meg fra bunnen av hjertet mitt. Tusen hjertelig takk. Det er helt nydelig, og det er overveldende. Håper dere selvfølgelig stemmer på meg. Det hadde vært helt magisk å i hvert fall komme seg videre til Trondheim. Jeg håper selvfølgelig alle har det helt fantastisk og koser dere med showet som alle artistene skal bidra med. Det blir kjempebra, og Endre, jeg vil love å sitte der i salen på lørdag og heie dere fram alle sammen. Vi gleder oss så over at vi endelig får være tilbake sammen med dere der det skjer, for nå er vi er sultne på Grand Prix igjen, for å si det sånn. Ja, det kan jeg forestille meg. Ja. Så vi sier break a leg, Jone, og så ses vi på lørdag. Det gjør vi. Jeg gleder meg til å se dere igjen. Vi må det. Ha det godt da! Ha det godt! Ha det!